Det skjer ikke. Mom and daddy didn't raise no quitters, sier jeg bare. Velkommen til Nonsens. I denne serien vil Hanna Martine, Sara og Frida få pushet grensene sine til det ytterste. Å, herregud. De vil bli dratt ut av komfortzonen, føle på adrenalin og melkesyre. Det var helt sykt! Gjennom tre episoder vil de begi seg ut på absurde, morsomme og krevende utfordringer, hvor den tøffeste jenta vil bli kåret som vinner. Nå er det rett, vi skal ut og konkurrere, og jeg er supernervøs og trenger virkelig deres støtte, så husk å abonner under på Send sin YouTube-kanal. Opp dit skal vi med tøybane. Let's go! Ser det ut som noen av dere som har tatt tøybane før, eller? Aldri. Nei. Gondol, er det det samme? Jeg kommer til å være skikkelig stolt over meg selv, om jeg kommer til å kjenne på et form for konkurranseinstinkt. Fordi jeg er så vant til å bare gå på styrketrening, gjøre det jeg skal, dra hjem, og så er jeg ferdig med det, og så tenker jeg ikke på styrketrening før dagen etter. Men her så tror jeg at jeg burde forberede meg litt i forveien. Mine styrker er kanskje at jeg har trent mye mentalt på konkurransetrening. Jeg har drevet aktivt med kunstløp i 10 år, og så har jeg også vært konkurransedanser i freestyle diskus. Og begge de øvelsene er jo veldig sånn som krever styrke, kondis, koordinasjon, balanse, alt som er. Er noen av dere redd for høyder? Ja. Er du det? Det er det. Veldig. Nei, skal jeg passe på ordet på deg? Går det bra? Ja. Vi holder seg fast. Ja. Jeg er med fordi jeg ønsker å utfordre meg selv veldig. Og jeg tipper at dette er den beste måten å gjøre det på, både fysisk og psykisk. Jeg er helt elendig på høyder. Altså, jeg kan stå på en stol og være redd for å falle ned, liksom, og få helt noia. Så det er kanskje min verste frykt. Jeg er veldig spent på hva vi skal. Ja, jeg regner med at det er noe spennende, og jeg føler sånn, i nonsens i det ordet så bare ligger det noe kødd, men noe gøy. Ja, det er galskap, liksom. Ja. Yes, er det banner og frukt og drink? Det er fargen vi sa da. Skummelt. Hei, Åsta. Skål. Ta den under der, ja. Skål. Innholdsrik bag. Føner med Sunsilk sin logo på. Det mest nødvendige oppi her tenker jeg egentlig er Herbal Happiness deodorant. Det trenger vi i dag. Ja, men deodoranten, den er faktisk skikkelig god. Den lukter ja, den er. Liksom hele tiden. Nei, men så deilig. Er det et litt brev til oss også, eller? Brev. Brev! Velkommen til Nonsens! Wow! I dagens konkurranse så skal dere gjennom en klatreløype. Gjennom løypa er det plassert ulike poster med spørsmål. For hvert riktig svar vil dere få 1 poeng. Jenta som kommer seg raskest gjennom løypa vil få utdelt 3 ekstra poeng. Lykke til! Altså, jeg har drømt om nettene om å vinne. Jeg frykter litt at Hanna er så positiv at hun bare kommer seg gjennom med positiviteten sin. Og jeg tror hun er veldig sterk fysisk. Altså, jeg er veldig engasjert når jeg først får en oppgave, vil jeg si selv. Så jeg er villig til å bare ta utfordringen på strak arm og hoppe ut i det som trengs av meg egentlig, altså. Oh, gøy! Jeg har blitt dritstresset, det er kjempehøyt. Fy fader. Å, fy til rakkeren. Jeg kan ikke se ned nå, vet du. Kjenner det her i knærne, altså? Jeg føler meg som en dyr. Herregud. Å, herregud. Hvilke tall skjuler seg under bilen? Nei. Først går det ned, og så går det opp, og så går det opp, og så går det opp. 87. Opp ned. Nei. Jo, 89, 88. 87! 78. Var det feil? Det var sikkert feil. Da er man i tamster. Fy fader! Ah! Fader, ass! Mom and daddy didn't raise no quitters, sier jeg bare. Det går bra. Det går dritbra. Herregud, nå er jeg flink, vet du. Den her kommer til å treffe meg opp i magen. Au! Åh, tenk om jeg faller ned, da. Nei, fy fader, det er jo dritskummelt! Å, herregud! Å utfordre psykisk, det kjenner jeg at den er litt verre, kanskje. Å, jeg må bare gjøre det. Jeg må bare gjøre det. Ikke se ned. Å, herregud! Å, herregud! Å, herregud, jeg klarte det! Jeg er så stolt av meg selv, jeg nå. Å, lord. Mange sanser har et menneske. Se, høre, lukte, smake. 4. Nei. Lukt.
Føle. Smak. Hørsel og syn. Jeg trodde man sa, har jeg ikke en syvende sans. Nei, det er sjette. Det er Karpe som driver og forvirrer meg her. Ja, vi har fem sanser. Å, herregud. Men... Herregud. En dame bygger et firkantet hus der alle de fire sidene vender mot sør. Hvis en bjørn gikk forbi, hvilken farge ville den hatt? Der alle de fire sidene vender mot sør? Men den bjørnen er fortsatt brun. Den er hvit. Det er en isbjørn. Ok, jeg tipper brun. Gut feeling er the shit. Jeg kan ikke tenke på at det er høyt. Ja. Det er jo kjempelavt, herregud. Det går jo så fint. You got this, Hannah. You got this. Shit! Så gøy! Woohoo! Herregud! Blåst, jenter. Hva syns vi? Jeg er bare glad jeg kom meg gjennom. Jeg var livredd. Ja. Jeg syns at min største brainfart var den isbjørnen. At jeg var sånn, selvfølgelig er det en brun bjørn. Men så var det en hvit bjørn fordi det var på. Du svarte brun, du. Ja. Ok, jenter, skal vi ta sånn smelling i bordet? Nei, jeg tenker ikke om jeg vil vite det. Gratulerer med vel gjennomført første dag. For noen var det høyden som var den største utfordringen. For andre var det kanskje quiz-spørsmålene. Ja. Hanna og Martine klarte å samle inn 2 poeng. Bra. Og surprise, surprise, Sara 2 poeng. Ja. Wow. Og Frida 2 poeng. Nei! Har alle fått 2 poeng? Det er jo egentlig litt koselig. Ja, det er koselig. Okay. Jenta som kom seg raskest gjennom løypa var Hanna Martine. Nå kommer konkurransinstinktet mitt. Sorry, men hva? Har jeg liksom, jeg ser på meg selv liksom skute gjennom. Det har jeg jo ikke gjort. Kongratulatore. Jo, takk. Mange takk. Så jeg er veldig, veldig spent på morgendagen. Ja, herregud. Da er det game on. Hvis vi starter på en måte med klatreshow, da må jo Maradan bare by på enda større utfordringer, tenker jeg. Er svaret avgitt? Ja. Er det mulig? Kanskje det er rett rundt hjørnet, hvem vet? Ja, jeg håper. Jeg ber.